You may apologize for giving this talk in Norwegian. Først og fremst er det sånn at jeg vil gratulere alle de mer enn 100 studentene som har gjennomført en femårig utdanning på NT-fag, og de noe over 70 som til stede her i dag. Det en stor begivenhet for universitetet, for fakultetet, og selvfølgelig for hver og en av dere å ha avsluttet en høyere grad ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet. Vår statsminister Erna Solberg, hun sier at kunnskap fremtidens olje. Nå det noen av dere som skal jobbe i nåtidens olje, det jeg sikker på. Men kunnskap aldri forgjeves, og kunnskap vil trengs i Norge avhengig av olje og uavhengig av olje og gass. Vi et samfunn som skal bygge fremtiden vår på kunnskap, og den kunnskapen dere bærere av. Næringslivet vokser i nord mer enn i sør. Det en helt spesiell situasjon, som vi aldri har opplevd før. Da jeg kom til Tromsø for 40 år siden, så var det vekst i nord med hjelp fra sør. Sånn det ikke lenger. Nord vokser av seg selv mer enn sør. Det mangel på arbeidskraft i nord. Nord i Norge det best utviklede området i de arktiske strøk, og vi får stadig besøk av investorer som ønsker å videreutvikle næringslivet akkurat her, fordi vi har den beste infrastrukturen, vi har de beste kandidatene og de beste forutsetningene for å gå foran for vekst innenfor arktiske strøk. Vi interessante på grunn av våre naturressurser, som både olje, gass, mineraler, fiskeri og natur / turisme. Det har vært en sterk politisk satsning på NMT-fagene fra politikerne våre. De har ønsket seg flere kandidater, de har ønsket seg flere kvinner og flere menn. Jeg lurer litt på i dag hvorfor du har pyntet med rosa, kanskje det var for å tiltrekke flere kvinnelige studenter, eller ikke ære for de som faktisk nå har tatt eksamen. Hvor trenges kandidatene fra de fagområdene som dere representerer? Jo, de trengs i næringslivet, men de trengs også i offentlig sektor og i akademia. Og skulle jeg gjette, så vil jeg fordele dere på de tre arbeidsplassene i fremtiden. Dere etterspurt, dere viktige, dere nyttige,
og det et godt utgangspunkt for overgangen fra det akademiske liv til arbeidslivet. Jeg vil ønske hver og en av dere lykke til og takke for at dere valgte NIT, Norges arktiske universitet, og også håpe at dere har hatt gode studentopplevelser mens dere har vært her. Lykke til alle sammen! Ja, kjære nyutklekte kandidater, alle sammen. Dere altså 104 som har tatt en grad ved Fakultet for naturvitenskap og teknologi det siste året. Og for to år siden var det 57. Og dere har sikkert lært å regne, så da kan dere regne ut at det faktisk nesten dobbelt så mange nå. Det er jo utrolig bra, tenker vi, at det så mange som interessert i denne utdannelsen. Enten dere har tatt en mastergrad, eller dere har tatt en sivilingeniørgrad, eller dere en lektor i realfag, så tenker vi og håper vi at dere har en god faglig plattform innenfor først og fremst realfag og teknologi. Men vi skal heller ikke glemme den menneskelige faktor, koblingen, menneske, samfunn og teknologi. Dere har tatt en mastergrad, eller en oppgave på enten et halvt år eller på ett år. Og den har gitt dere innsyn blant annet i forskning, i strategier for problemløsning, arbeid i team, nasjonalt og internasjonalt samarbeid, og for mange et fokus på nordområdene. Vi glemmer jo ikke at vi tross alt det eneste arktiske universitetet i Norge. UiT, Norges arktiske universitet. Primæroppgaven vår å drive utdanning, forskning og formidling. Og jeg tenker at uteksaminerte mastergrader, sivilingeniører og lektor en veldig viktig del av dette. Det handler om utdanning, men det handler også om forskning. Innholdet i den mastergraden, eller graden dere har tatt, gir viktig bidrag til sentrale spørsmål som det forskes på ved UiT, og også ved dette fakultetet, for eksempel energi, klima, miljø, mat, helse, sikkerhet, for å nevne noen av de store spørsmål. Og vi kan jo se hvordan vi kan gjøre disse tingene i nordområdene i Arktis, men dette globale, viktige spørsmål dere har vært med på å utvikle. Det å ta en høyere grad har helt sikkert kostet både svette og tårer, men jeg håper også at dere har kunnet ledd litt, og at dere har hatt det litt artig, og at det har vært morsomt. Uansett, vi vet at det en stor innsats dere har lagt ned. Og det å være master, for eksempel, det betyr jo å mestre. Og alle dere som her nå, og i ferd med å bli ferdig, dere har faktisk mestret. Dere har gjort en stor innsats. Viktig for dere selv. Viktig for Norge. Viktig for samfunnet. Viktig for UiT. Vi jobber jo kontinuerlig for å få bedre kvalitet, og det at vi faktisk har fordoblet studenttallet i løpet av 5 år, det har utfordret kvaliteten. Men det jeg kan si at UiT har satt inn ekstra ressurser for å få det her til. Vi har veldig motiverte lærere. Jeg håper dere fornøyde, og har merket at det også har vært gjort en stor innsats herfra. Nå går dere ut, dere ferdig. Dere klart til å ta kompetanse med dere ut i verden. Og som rektor var inne på, det masse muligheter, spesielt i nord. Og vi tenker at Norge et land i verden, økonomisk, på den grønne gren. Det betyr at dere har mange valg, mange muligheter. Selv om oljeprisen nå har dippet, så det fortsatt stort underskudd på ingeniører, på realfagkompetanse, på teknologer. Og vi har jo statistikker som viser at nesten alle våre kandidater ute i fast arbeid, relevant arbeid, innen 6 måneder etter endt utdanning. Det tror jeg kommer til å gjelde dere også. Vi har lav arbeidsløshet, til sammenligning med lenger sør i Europa, hvor det stor ungdomsledighet. Så jeg tenker deres kompetanse viktig. Dere kan være med og gjøre en forskjell. Og husk at det inni hodet deres at en viktig del av Norges nasjonalformue sitter. Og det kan dere jo tenke på når dere ser det i speilet første gang om morgenen. Helt til slutt,
Noen av dere vil kanskje fortsette å jobbe ved UT. Vi er i hvert fall veldig glad for at dere valgte å komme til NTFAK og instituttene her og ta deres utdanning. Andre av dere vil kanskje finne arbeid, og mange av dere, i offentlig og privat sektor. Og utdanningen, som sagt, en viktig plattform for å utvikle dere videre. Men blir man noen gang utlært? Nei, neppe. Stikkord er vel livslang læring, eller som den italienske forfatteren Giambattista Gelli formulerte på 1500-tallet. Man lærer så lenge man lever. Gratulerer med dagen, og lykke til! Ida Flor, Anna-Marie Hatland, Mikael Kampfmeier, Einar Kristoffersen, Øystein Langseth, Jan Tore Karlsen, Hanna Nopper, Ingrid Olsen,
Elise Oppsal. Masteroppgaven min noensinne. Man kan vel ikke legge skjul på at prosessen fra første skoledag til den dagen her til tider har vært ganske utfordrende. For min del så begynte det allerede med matt 0001. Det enkleste matematikkfaget universitetet tilbyr. Heldigvis har studieteknikken og kunnskapen bedret seg siden den gang. Og her står vi altså. Når jeg møtte opp ved realfagbygget for aller første gang, var det akkurat som jeg hadde forventet. Grått, mørkt og med asbest i veggene. Universitetsområdet fremstod som kjempestort, og jeg klarte til og med å gå meg vill oppe på naturfagbygget. Jeg hadde aldri tenkt til å flytte til Tromsø, eller Isøde, som jeg kalte det. Jeg vet ikke om dere la merke til det, men i fjor så hadde vi én snøfri måned. Men den var jammen meg fin. I løpet av studietida har både campus og byen Tromsø blitt mindre og mindre. Men desto triveligere. I dag så er jeg utrolig takknemlig for at jeg havnet på dette lille universitetet, der folk faktisk går på ski til skolen. Realfagbygget viser seg å være fullt med mange flotte mennesker. Og endelig så var det noen som både forstod og lo av kjemivitsene mine. I løpet av studieårene så har jeg vært innom de fleste instituttene på NT-fakultetet. Og jeg har tatt mange forskjellige realfag. Derfor vil jeg takke alle klassekameratene mine de siste 5 årene. Takk til forelesere, kollokvieledere og assistenter som har vært inspirerende, faglig dyktig og hadde utrolig gode formidlingsemner. Takk til foreninger på NT-fakultetet for alle de ikke-faglige arrangementene, uten at vi sier noe mer om det i denne sammenhengen. Og til slutt, takk til studieveileder Ann Tove for at du mente at det å bytte til lektorutdanning var en god idé. Jeg har gledet meg i 5 år til denne dagen. Og det er det sikkert flere av dere som har gjort. Men når vi nå står her, så kjennes det litt umodig. Snart skal vi slutte å leve på lånekassen, sommerjobben og kanskje mamma og pappa, og gå inn i arbeidslivet. Noen skal kanskje ta doktorgrad, noen skal flytte, og noen har kanskje ikke fått seg jobb enda. Da jeg begynte på NT-fakultetet, så skrøyte jeg over hvor ettertraktet vi kom til å bli. Nå, når oljenæringen har fått seg en liten knekk, så tenkte jeg å benytte anledningen til å anbefale alle de eventuelle arbeidsløse om praktisk pedagogisk utdanning til høsten. Det finnes en lærer i oss alle! Takk for meg! Utdeling av pris for beste mastergradsoppgave ved Fakultet for naturvitenskap og teknologi. Dette er for kandidater som har levert sin masteroppgave i 2014. Overrekkelsen vil skje med Kam Morten Hall. Og neste år er det nok en av dere som vil motta denne høyt hengende prisen. Det er diplom,
Det er en sjekk som dukker opp etter hvert til kandidaten. Vær så god, Morten. Takk skal du ha. Da tenkte jeg at jeg skulle starte med å rett og slett lese begrunnelsen for da det vi kaller for NTH-fakultetets pris for beste masteroppgave i 2014. Og her står det følgende. Forskningssenteret MABSENT, som eksisterte fra 2007 til 2015, et senter for forskningsbasert innovasjon basert i Tromsø og finansiert av Norges forskningsråd, samt bedriftspartnere, de hadde som et program å finne eller oppdage bioaktive kjemiske forbindelser i de arktiske biosystemene. Aktiviteten til dette senteret førte i 2007 til oppdagelsen av nye bioaktive stoffer i den marine organismen som heter Telia breitfussi. Har du hørt om den? Ja, den eksisterer. Disse fikk navnene breitfussi A og breitfussin B. Og i 2012 så publiserte en gruppe forskere, som blant annet inkluderte professorene Jon Sigurd Svendsen og Kenneth Ruud fra Institutt for kjemi, de publiserte en undersøkelse som viste hvor den kjemiske strukturen til disse stoffene ble bestemt. En ambisiøs student ved Institutt for kjemi ønsket å gå videre med å prøve å syntetisere disse nye forbindelsene som sitt mastergradsprosjekt. Selv om fagmiljøet vurderte dette til å være i drøyeste laget for en student, så ble opplegget akseptert. Med førsteamanuensis Anette Beyer som veileder, for man visste at studenten som var interessert i dette var dyktig. Og så må dere følge med. I 2014 leverte Yngve Guttormsen mastergradsoppgaven Towards the Total Synthesis of Breitfussin A and Analogies. Dette arbeidet ble vurdert til karakteren A, og instituttet nominerte det til sin representant i konkurransen om beste mastergradsarbeid ved NTH-fakultetet i 2014, og Institutt for kjemi skriver i sin begrunnelse følgende. Han var selv tungt involvert i å utforme sine oppgaver innen syntetisk organisk kjemi, som ble betraktet som svært utfordrende, og som man normalt tenker ikke å utfordre en mastergradsstudent på. Men det gjorde man altså likevel, og så ser du hvordan det gikk. Han løste oppgaven svært godt, og lyktes med de fleste utfordrende syntesene som han satte som mål. Kvaliteten og omfanget av arbeidet betraktes i fagmiljøet som tilsvarende et godt PhD-arbeid. Og dette er altså professor Emeritus Aske Brekke og Einar Mjølhus som satt i komiteen og vurderte det til den beste mastergradsoppgaven. Så da vil jeg be Yngve Guttormsen å komme fram hit. Du skal få begrunnelsen, og du skal også få en sjekk som jeg skal sørge for at det er dekning for. Gratulerer. Yeah.